God morgen. Takk for introduksjonen. Ann-Berit Normann Paulsen heter jeg, har holdt på med innføring av e-resept i UNN. Doktor fra før. Ja, jeg heter Christian Berg. Jeg er sykepleier i bunn, som man sier. Jeg har hørt at det kom en forkortelse på det, SIB. For det sies veldig ofte. Og jeg har også vært prosjektleder for innføring av kjernejournal i UNN, som nå fortsatt ikke... Vi er vel ferdige med innføringen, men det er nå arbeidet begynner. Ja, og så jeg kan for så vidt bare si først også at kjernejournal er jo litt mer enn legemidler. Men i denne sammenhengen så skal vi fokusere på samhandling om pasientens legemiddelbruk. Det er det som er fokus for dette foredraget. Ja. Ja. Både e-resept og kjernejournal er to nasjonale verktøy som vi har fått. Begge to har vi UNN. De har delvis overlappende informasjon om resepter. Hensikten med dette er at vi skal kunne gi tryggere helsehjelp og tryggere legemiddelbruk for pasientene. Og så skal rutinene kunne forenkles. Det tror jeg legene allerede har oppdaget. Det nikkes litt her bak. Og så skal vi kunne få rask og sikker tilgang til den informasjonen her. Vi når begge fra ikonet i DIPS. Det er brukerstyrt, og så det er vel legene har til medikasjon og e-resept. Og så er det leger og sykepleiere, i hvert fall en del sykepleiere, ja, som har til kjernejournal. I UNN så er vi nå oppe i en andel på ca. 90% snart av e-resepter totalt. Det er et økende antall med oppføringer i DIPS-medikasjon. Det er veldig bra, og det skal komme tilbake til hvorfor. For kjernejournal så er det ganske mange som har fått tilgang. Vi har fortsatt ikke så bra eller så mye bruk som vi skulle ønske. Men de siste tallene som var i begynnelsen av måneden, da var det 187 som hadde gjort sitt første oppslag. Det var 121 leger, det var 57 sykepleiere. Det som er positivt er at det var 2500 oppslag som var gjort totalt. Det vil si at de som først tar det i bruk, de bruker det om igjen, og det må man jo tro er fordi at de ser en eller annen nytteverdi i det. Ja. Jeg ser det litt langt mellom doktorene her, men det her er interessant for alle oss, for alle er vi potensielle reseptmottakere, holdt jeg på å si. Nå skal jeg fortelle dere hva som skjer med resepten. I det vi er hos en doktor, og det bestemmes at vi skal få en resept, så må doktoren bruke e-resept så fremst han har tilgang til det. Det som skjer da er at resepten den sendes til en database som står nede i Oslo, som direktoratet for e-helse har ansvaret for. Den heter reseptformidleren. Den kommer jeg til å snakke masse om. Reseptformidleren. Det er en oppbevaringsboks. Når pasienten så kommer på apoteket og vil hente ut medisinene sine, så gjør apoteket et oppslag mot denne databasen som står nede i Oslo. Og så laster de ned reseptene til sitt system. Og så leverer dem ut. Informasjon om resepten, den blir på en måte liggende igjen i reseptformidleren. Så det er ikke sånn at det blir slettet i det resepten er ekspedert. Den gjenbrukes, den informasjonen her nå. Pasienten kan gå hjem, sette seg på datamaskin på helsenorge.no og se hva slags resepter de har som ligger gyldig og hva som har vært i det siste. Det går også å sende søknader via reseptformidleren sammen med resept til Statens legemiddelverk og til Helfo. Det har legene også oppdaget. I tillegg så går det informasjon fra reseptformidleren til kjernejournal. Sånn at den reseptformidlerboksen her, det er en felles greie for hele landet. Og det betyr at den informasjonen vi legger inn der, det må være med sånn kvalitet at den blir verdt å bruke når vi får den ut igjen. For alle har vi også bruk for den. Litt sånn fra det her. Her er hele Norges langstrakte land. Her er da sykehus, her er apotek, her er allmennleger, her er sykehusleger, her er private spesialister, her er legevakt, alle som kan sende resepter, og alle som kan levere ut resepter. Reseptformidleren står her nede. E-reseptene fra alle som kan lage resepter, de sendes dit. Og i tillegg så kommer det utleveringsmeldinger på alle resepter, også papir,
fra apoteket som også går til reseptformidleren. Sånn at reseptformidleren den har egentlig en ganske komplett informasjon om alt av utleverte resepter. Det vi henter ut derifra, nå det vises kanskje ikke så godt, men det litt tettere befolket her nå, og nå pasientene også kommet med. Så det kommer med mye sykepleiere, og det farmasøyter her, for nå det mange som bruker informasjon. Fra reseptformidleren så kan alle som har tilgang til e-resept, alle legene, alle apotekene, de kan laste ned reseptene som ligger der når pasienten kommer. Så de henter informasjon om resepten der. I tillegg så går reseptinformasjon ut til pasientene via Helse Norge, til alle andre leger som sitter der og skal forskrive noen ny medisin. Alle som har e-resept, de får informasjon om hva som ligger der ifra før. Og i tillegg så går det informasjon til kjernejournal. Sånn at det betyr at vi må passe på at kvaliteten er bra her på det vi putter inn, for det er mange som skal ha den ut igjen. Vi skal se litt på hvor vi finner hva. E-resept og kjernejournal har som sagt litt overlappet reseptinformasjon. I tillegg så er det veldig mange av dere som skal drive med samstemming av legemidler i forhold til pasientsikkerhetsprogrammet. Og da er det viktig å vite hva det er vi faktisk får. Hvor? Både e-resept og kjernejournal viser gyldige resepter. De som kan ekspederes fra apoteket. Begge to viser utekspederte resepter. Altså, du har hentet den siste dosen. Og du kan ikke ekspedere den på nytt igjen, men det ligger noe informasjon igjen. Og så er det sånn at kjernejournal har enda litt mer informasjon. For der får du også informasjon om alle utleverte papirresepter fra apoteket i hele Norge. Du får med informasjon om hva tid det var utlevert, også hvilken tekst som står på medisineska pasienten har fått i handen. Og så får du også informasjon om det som heter loste resepter. Det tror jeg faktisk Anne-Berit kan mest om. Det er en funksjon som ikke er så veldig mye i bruk, men du har i hvert fall tilgang til den gjennom kjernejournal. Ja, det er en sånn i resept. Når du skriver resept, så kan du låse resepten. Det er en del av det som er for å ivareta pasientkonfidensialitet. Altså hvis pasienten ikke ønsker at alle som har tilgang til reseptformidleren skal kunne slå den opp, så kan du låse resepten og få ut et referansenummer. Og da må du ha det for å kunne se både i e-resept og på apoteket. I kjernejournalen er det annerledes, der kan du ta deg tilgang til den. I e-resept, der har vi prosessstøtte. Der kan vi skrive resepten, vi sender dem til reseptformidleren, vi går og ser hva som ligger i reseptformidleren, vi tar det tilbake igjen, eller vi importerer. Så det er på en måte en sånn gjøre-funksjon. Men kjernejournal er, når det er snakk om legemidler, så er kjernejournal en ren visning av det som ligger i reseptformidleren. Så det er veldig lite som, det er egentlig ingenting som kan gjøres fysisk med medisiner i kjernejournal. Det er et oppslagsverk til hjelp for helsepersonell. Spesielt da for pasienter som man ikke har journal på fra før av, som kommer fra andre deler i landet for eksempel. Det betyr at man bruker det verktøy som ligger DIPS for å ta inn manuell oppføring og sånne ting. Her er en stor forskjell på dem når det gjelder historikk. Og det gjelder de utekspederte reseptene og de som er gått ut på dato. De som er gått ut på dato, de forsvinner middelbart fra e-resept her. Mens de som bare er utekspederte, da har vi en historikk på en måned. Og det betyr at pasienten fortsatt kan bruke en medisin. Han var på apoteket og hentet ut siste 3 måneders forsyninger for 6 uker siden. Det betyr at han har fortsatt medisin hjemme og bruker den. Det vil du ikke se i reseptformidleren der, fra e-resept. Mens i kjernejournal så er det 3 års historikk. Så du får bra mye mer informasjon tilbake i tid. Men det skal også nevnes at for innbyggerne så kommer ikke dataen om resepta inn i kjernejournal før pasienten får kjernejournal. Det vil si at du vil, her i Troms så vil du ikke finne informasjon om resepta før første
november 2015, for det var da alle innbyggere I Troms fikk det her. Men etter hvert som tida går, så vil jo alt komme inn her. Så det her betyr jo at de som driver med samstemming, de bør absolutt også ta en kikk I kjernejournal. Der ligger den mest komplette reseptinformasjonen. Og så det sånn at det forskjell også I samtykke, og hva du må ha samtykke for å gjøre oppslag. Og grunnen til det, også grunnen til at det en del forskjeller på de her to løsningene, at det to ulike forskrifter som kom på to ulike tider. E-resept eldre, det ble gjort en del erfaring med det, og så det gjort litt endringer på I det som heter kjernejournalforskriften. Ja, I e-resept så det sånn at du må ha pasienten sitt samtykke for å gjøre oppslag og se hva som ligger I reseptformidlingen, altså resepter som andre utenfor våre sykehus, eller utenfor våre HF. Har lagt inn der. Det vil si, nå har vi vel felles medikasjon I hele Helse Nord. Så vi må utenfor Helse Nord. Men det ikke noen formkrav til det samtykke der. Det kan være muntlig, det kan være skriftlig, det kan gis til kontor, det kan gis til en sykepleier, det kan gis til legen. Men det skal dokumenteres I DIPS. Det egen sånn liten fane for det. Også I kjernejournal så det sånn at der det også egentlig krav til samtykke, men for å få det til å bli en brukernes løsning, så gikk direktoratet eller helse- og omsorgsdepartementet gikk med på en del unntak fra det her kravet om samtykke. Det vil si at alle fastleger, alle leger og sykepleiere I spesialisthelsetjenesten, alt helsepersonell I legevakt og AMK, I akuttmedisinsk kjede generelt, og hvis pasienten eller de pleierne som har pasienten I en akutt situasjon også fritatt samtykke. Det vil si at du lege eller sykepleier og jobber her I UNN, så vil du aldri bli bedt om å oppgi et samtykke hvorfor du går inn. Så lenge du har tjenestelig behov for den informasjonen som ligger der, og behandlingsansvar for pasienten, så har du også rett til å sjekke kjernejournal. Så nå skal vi se litt på, det her e-resept. Det her det bildet som vi har I DIPS når vi driver og jobber med pasienten sin medikasjon. Det her vi skriver reseptene, det her vi oppdaterer lista for å ha den legemiddelige bruklista som pasienten faktisk bruker. Som jeg sa innledningsvis her, så ca. 90% av reseptene reseptene. Og så var jeg ganske glad for at det et økende antall oppføringer. Det betyr nemlig at det jobbes med den lista her. Man har altså hentet inn kanskje resepter fra reseptformidleren som man ikke hadde her fra før. Eller man har tatt opp anamnese og funnet ut at pasienten bruker noe mer enn det som vi hadde I våres DIPS. Og siden 90% allerede resepter, så betyr det at de har funnet denne send-knappen som befinner seg her nede I hjørnet. Så den skal vi ikke snakke om I dag. Nå skal vi snakke om den knappen som befinner seg I venstre hjørnet som heter reseptformidleren. For der vil vi at det skal trykkes. Det bildet jeg tok opp nå, det DIPS sin visning av informasjon I kjernejournal. I tillegg til at den viser... Det informasjon I reseptformidleren, pluss det som vi har I DIPS. Det veldig god visning. Det en av de bedre. Alle fagsystemene, altså fastlegene sine, ser annerledes ut. Så det her DIPS sin. Der har vi også funksjonaliteten for å kunne oppdatere den medikamentlista, reseptlista, mellom DIPS sin legemiddel I bruk, som den der, og det som ligger I reseptformidleren. DIPS'en legemiddel I bruk, og den her venstre siden av den visningen akkurat det samme oppføringen. Det ikke nødvendigvis reseptet som ligger der. Det kan være at vi har skrevet en... Ikke nødvendigvis e-resept og slik, det kan være at vi har skrevet en papirresept, eller det kan være at vi har lagt til en oppføring eller en telefonresept. Alt det vil ligge I den lista der, alle de medikamentene. Mens her på høyre siden, det de reseptene som ligger I reseptformidleren, som tilgjengelig for alle som skal bruke det. Og så den laget sånn den visningen her, at du har... Hvis du har hvit bakgrunn på begge siden, høyre og venstre, så det akkurat samme oppføringer. Så nå har jeg ikke noe firkant her under, men hvis du ser et hakk lenger ned der,
så det hvitt på venstre sida og blanka ut på høyre. Det betyr at det en oppføring I DIPS som ikke ligger I reseptformidleren. Og så kan det være motsatt også. Den DIPS-medikasjon legemidler I bruk, altså lista I DIPS, den det kjempeviktig å holde oppdatert. Det her interaksjonssøk kan gjøres. Når vi skal skrive nye resepter, og det kjøres et interaksjonssøk I bakgrunnen, så det denne lista. Han tar ikke med seg det som ligger her borte. I tillegg så har vi en mulighet til å skrive ut lista til pasienten, og det bør pasientene få. Med reseptene så har vi fratatt dem muligheten for å gå hjem og rive sund de gamle papirreseptene som de ikke skal bruke, så vi bør passe på at pasientene faktisk har en lista over hva de skal bruke. I tillegg så det da denne lista som vi kjempeenkelt kan importere til dokumenter I DIPS. Til innkomstjournalen, til epikrisa, til det polikliniske notat og så videre. Og så kan jeg jo fortelle dere at når vi får elektronisk kurv om en stund, så vil det forutsettes at den lista her oppdatert. Det den som skal importeres inn I kurven og som skal gjelde når pasienten da innlagt. Når pasienten skrives ut, så avsluttes kurven, og denne lista skal atter oppdateres. Så det ingen vits I å vente på at vi får elektronisk kurve for å begynne å gjøre denne jobben her. Hvis vi ser her borte på reseptformidlersiden, så skal den også oppdateres. Og det handler om at alle gyldige e-resepter, de kan ekspederes fra apoteket til pasienten. Det skal ikke ligge noe der som pasienten ikke skal ha. Det mange som ikke helt fornøyd med det her, for de sier at ja, men det jo, før så hadde jo pasienten reseptene sine overalt. Det var noe ingen som visste hva de hadde, og de kunne jo hente både det ene og det andre. Men nå har vi muligheten, og nå får vi bruke den. Det ikke noe tvil om at den legen som sender den siste resepten, og det lå noe der som krasjer, og det går noe galt, så det den som hadde muligheten til å kikke på hva som lå der som får ansvaret for det. I tillegg så har vi da en massiv gjenbruk av den informasjonen til samstemming til kjernejournaler. Ja. Kjeft dem på tida her. Jeg har et par eksempler på hvordan ting ikke skal være. Feil dose eller feil styrke. Dette et helt reelt eksempel fra reseptformidleren som jeg har fått fra direktoratet. Dette var Mia. Hun har Parkinson, og hun brukte Madopar. Hun hadde gyldig resept liggende I reseptformidleren. Så var hun også en ny doktor. Endret styrken til 25 på 100. Det ble sendt resept, men man tok ikke vekk den gamle som lå der. Så hun kom på apoteket og fikk begge reseptene, og har selvfølgelig da tatt en smule for mye. Det var for så vidt ikke noen altså det her kan ikke apoteket nødvendigvis oppdage heller, for at den doseringen der godt innenfor det som vil være en normal dosering, men hun vil være overdosert. Her Per, han deprimert. Han har brukt Cipralex en periode, fastlegen har lagt inn resept I reseptformidleren, den ligger gyldig der. Han blir kjempedårlig, han blir innlagt. Og så endrer man behandlingen. Man tar vekk Cipralexen og bytter til Sarotex. Og så blir han bedre, han skal skrives ut. Og utskrivende lege sender selvfølgelig resept på den nye medisinen, Sarotex, og skriver epikrisen til fastlegen at Cipralexen skal tas bort. Men han gjør ikke det selv I reseptformidleren her. De som kjenner de her medikamentene, de vet at hvis du leverer ut og bruker begge de her to, så ikke det noe lurt. Det kan føre til alvorlige interaksjoner som gir hjertearytmi. Dette helt reelle eksempler. Ja. Og så det litt sånn da, mer generelt. Hvorfor skal man egentlig bruke kjernejournal? For det første, du finner litt mer informasjon enn bare medikamentene, bare medisinene. Du får for det første informasjon om alle pasienter I hele Norge. Alle får opprettet kjernejournal, enten de vil eller ikke, og så må man gå inn og aktivt reservere seg hvis man ikke vil ha det. Du får se alle utleverte legemidler med en historikk på 3 år. Det ganske bra oversikt. Det et unntak fra samtykke, det vil si at det lettere å bruke det uten at pasienten trenger å gi deg tillatelse I den forstand. Du får sett kritisk informasjon, det ligger der, om pasienten. Du får også sett tidligere innleggelser om pasienten, eller som pasienten har hatt siden tilbake I 2008. Pasienten kan også legge inn en del opplysninger, og du får sett personalia på pasienten som hentes fra folkeregistret.
Og det ganske enkelt. Det snakk om å trykke på en knapp, sette inn et kort og trykke en firesifra kode, så får du tilgang til all denne informasjonen om, i teorien, alle i hele Norge. Eller, ja. Altså noen sånne, også noen brukseksempler, de her tok han bevisstløse Rolf fra Rogaland, som kommer inn på akuttmottaket her i UNN. Han kan ikke gi samtykke fordi han bevisstløs. Han har ikke en gul lapp i panna, det har sjelden pasientene som forteller hva som feiler de. Han har heller ikke med seg medisinlista, for det sjelden noe man går med i baklomma. Og da kjernejournal et kjempebra verktøy for å finne sånne type informasjon. Og du finner, selv om kanskje det ikke står der svart på kvitt, så får du i hvert fall en oversikt over medisiner og personalia, innleggelser som kan gi deg en ganske tydelig pekepinn på hva det som feiler pasienten. Og det her et reelt eksempel. Jeg tviler på at hun heter Rita, at hun var fra Rygge, men hun var i hvert fall ganske ravende. Hun ankom akuttmottak sløv og fraværende. Hun hadde utydelig tale, hun var ustødig i gangen. Det var lørdag natt. Hva går man ut ifra at dette er? Alkoholintox, vanlig sukkersyke. Men det var det egentlig ikke. Fastlegen hadde lagt inn i kjernejournalen at hun hadde nefrogen diabetes insipidus, som kan gi lignende symptomer, som fører til feil behandling flere ganger, forsenket behandling og feil forløp inn i sykehuset. Hadde de som tok imot pasienten gjort ett oppslag med den knappen, så hadde alt vært unngått. Det en ganske stor gevinst for å ravende Rita. Skal vi se. Vi har jo touchet overflata her nå, egentlig. Mer informasjon det finner dere om e-resept. Den for så vidt på campus, så ligger DIPS-medikasjon e-resept. Det obligatorisk for alle legene i UNN. I tillegg så anbefaler jeg at dere tar det der korte e-kurset som ligger på direktoratet for e-helse. Slik bruker du e-resept riktig. Og så har vi har masse informasjon liggende på UNN sitt intranett. De lenkene her, de funker, men jeg tror ikke vi har tid til å gå inn på dem. Det oversiktsartikler med lenker til både kurs og til foredrag og til all mulig praktisk informasjon. Ja, og for kjernejournal så det sånn at det en obligatorisk godkjenningsprøve som må tas på nettet. Det ikke obligatorisk å ta e-læringen, men selvfølgelig skal du bestå godkjenningsprøven, så bør du nesten ta den. Det ligger også masse hjelpemidler på internett, som Anne-Berit sa. Hvis du ikke finner det, så det bare å søke på kjernejournal eller e-resept i søkefeltet, så kommer de opp de her siden. Ja, vi har fått en regional retningslinje for e-resept nå. Heter RL5549, ligger DocMap. Og det vi skal gjøre altså innhente pasienten sitt samtykke, sånn at vi kan trykke på den knappen som heter Vis reseptformidler og se hva som ligger der før vi begynner å skrive nye resepter. Så skal vi importere aktuelle resepter fra reseptformidlerne til DIPS. Oppdaterer vi den lista. Og så skal vi seponere resepter som pasienten ikke lenger skal bruke, sånn at reseptformidleren også oppdatert. Så sender vi en ny resept. Gjør vi dette her, så oppnår vi at det blir tryggere for pasienten. Og så det under godkjenning i regional retningslinje for kjernejournal, som forhåpentligvis blir godkjent i slutten av uka, og som alle HF-ene da vil ta inn over seg, sånn at man bruker verktøyet rett. Og den sier noe om hvem som skal ha standard tilgang i sykehusene. Og hvis vi får den godkjent, så det da snakk om at alle sykepleiere, alle leger, alle psykologer, alle jordmødre og alle kliniske farmasøyter skal ha tilgang til kjernejournal som standard. Det vil si at man må gjøre en liten jobb i forhold til opplæring og informasjon ut til de det gjelder. Og så det litt i forhold til hva som skal gjøres, så det at det skal gjøres oppslag når det vurdert som nødvendig. Man skal bruke det aktivt i samstemming om legemidler til pasienten, fordi at det den mest komplette lista. Man skal bruke den aktivt når man tar opp anamnese om pasienten, når man tar imot den, spesielt hvis det en ukjent selvfølgelig, fra andre deler av landet. Og man skal også som sykepleier eller som lege videreformidle denne informasjonen til alle relevant helsepersonell som har behandling av pasienten. Klarer dere å lese? Dette tror jeg en ny situasjon. Forhåpentligvis er vi litt bedre. Ja, vi satser på at alle kommer til å bruke de her verktøyene, og ikke redd bare fordi at det noe nytt. Og vi håper også at alle som her kan ta med seg budskapet videre til sine avdelinger, sine klinikker, og prøve å pushe litt på for at folk faktisk bruker de her verktøyene som tilgjengelige.